Ja, nå er vi tilbake her igjen. I dag er torsdag. Jeg snekker meg til å låne boken fra i dag. Det er det. Luftkobling så lagt, det er drygt. Verste er snekker meg inn på boken i dag. Tar noe bakstilling og tank og greier, sånn at jeg får en liten tjuvstart. Før jeg begynner å kappe og sveise i morgen. Det har sett meg tatt ned bakstillinger her tidligere, men vi kan se litt nærmere på delen som skal på plass. Jeg vet egentlig ikke hva jeg filmer da, når det går med kamera og sånn. Men her er da de innfestningene som er oppråtnet. Jeg har vist dem på en video her tidligere. De skal sveises oppi. M3-forsterkninger, bare at de er litt større. Så her tror jeg dropper. Fordi at, hva skal jeg si, i bilen nå så skal jeg jo kappe ut den originale rundt her. Så at jeg får plass til den der oppi. Da blir jo dette en dobling på det originale som allerede er der. Da blir jo den her oppå der igjen. Enda en. Og den er jo bare litt lenger her. Så jeg tror ikke det har noe mening på det oppsettet her. Men hvis jeg her er hæl på en bil dere har, og du vil forsterke innfestningene til svingarmer, så er jo det her veien å gå. Det her er jo mye mer arbeid. Men det var litt røstet, og liker arbeid, så da river jeg ned bakstillingen før jeg tar kveld, og så tar jeg opp igjen kamera etter arbeid i morgen, og så filmer vi hele prosessen fra jeg kappet ut til jeg ferdig innsveiset alt, og lakkert og struktur, og forhåpentligvis før søndag. Hei. Den videoen jeg lovde at det skulle bli så jævla bra, den var ikke så jævla bra. Jeg holdt på litt på jobb i går med stålbørste på under bilen. Og da fant jeg selvfølgelig mer røst da. Det er jo greit. Da trenger jeg å dele. Så har en kompis som har delebil. Så nå er jeg i den delebilen for å kappe ut dele. Jeg har ikke med meg mikrofon, jeg har ikke med meg holder til telefon. Så det er egentlig eneste klipp jeg får. Før jeg kommer på jobb igjen. Jeg filmet ikke det jeg gjorde på jobb i går, fordi at det var folk der. Det skulle jeg egentlig ha klart å komme over snart, men ja, litt kleint, sånn er det. Så jeg får ta det jeg får når jeg er alene, egentlig. Så er det. Så kappe ut noen biten over tanken her nå. Og så ferdig på arbeid. Og så skal jeg vise dere hva jeg har gjort, og så fortsetter vi. Plan. Kjører vi snart. Nå skal vi lage gummi. Skraper man vingerslippet her med stålbørste. For det er litt livsfarlig verktøy, men det skal. Hevet mitt har jo lyst til å fjerne alt da. Men det er bare en gammel ekstra. Det her skal ikke bli strøkent. Jeg har andre biler som kan bli det. Hva som sagt byttet seg her. Har skrapet og det verste. Jeg må bytte den her. Tumme seg her. På med festet her. Jeg må kanskje skrape litt mer oppi her. Oi. Her er den biten som er bortrøstet herfra til hit. Så jeg må skjære ut en bit der, og sveise til. Den biten har jeg her. Den er heller ikke røstfri.
Her har de teklert rett opp og løs skit og rust. Men det går bra. Vi får gjøre den igjen, og så er det bedre enn det jeg der. Her var jeg litt mindre grums, så her har jeg ikke skrapet det så mye. Jeg tar litt mer oppi her, med vingerslipperen og her, og så slipper det litt røst før jeg sveiser på forsterkningene. Begynner med så her holderne her. Så litt småtteri rundt om som vi må ta før vi er ferdig med den biten. Nå skal jeg fortsette å slippe litt. Så må jeg sette opp timelapsen på, og så tar den igjen etterpå. Statusoppdatering. Jeg skulle jo filme alt der, sånn at de fikk se hvordan jeg gjør det, og sånne ting. Så tenkte jeg skulle ta ene siden uten å filme det, og så filme alt på andre siden, sånn at det gikk litt fortere når jeg skulle filme det. Men tida gikk jo fra meg, så jeg har egentlig bare sveiset ferdig ene siden i helga. Nå må jeg egentlig rydde opp, sette sammen bilen igjen, for at den kan ikke stå på bukken her. Og så fortsette igjen neste helg. Det er jo ikke sånn som er ideelt da. Det har jo vært mye lettere hvis jeg har hatt annen plass å holde på, men det har jeg ikke. Nå. Så ble det sånn. Her må jeg sveise en hål, og der. Og så ble det hål her, så bytte jeg noe der. Men jeg sveiset den nye holderen til stringarmen. Den er da litt større, så at du har bedre plass å justere på. Og så er den også mye solidere. Så har jeg sendt forsterkningen til traversen. Traversen er boltet der. Og samme her. Skal jeg sveise inn seg her. 2 nå. Og så oppi med traversen, tenkte jeg. Og så tar jeg denne her. Det første jeg gjør neste elg. Nå skal jeg filme at jeg prøver å filme og forklare hva som gjør det her da. Det er egentlig ikke noe hokus pokus. Det er bare slipperent å ha på sveiseprøver og mole det fast. Men kan jeg prøve å filme og forklare litt på det. Bare ta med deg så håndklart litt her. Og så ja, tar jeg den neste helg. Og så da får du på grunning på alt og struktur og hele røkla der. Og da har jeg forhåpentligvis til å gjøre tida til å gjøre den tanken. Vask bakstillingen litt, sette sammen alt liksom for siste gang frem til jeg skal overholde bakstillingen. Ideelt har jo vært å bytte travers med diffen nå, men det passer seg ikke, så blir det ikke. Da har jeg en plan. Skal jeg ta ned og gjøre klart litt her før jeg setter opp kamera og filmer og forklarer, så er jeg tilbake om 2 sekunder. Sånn da, skal vi se her. Det her skal som jeg visste fra dit. Skal jeg slippe den her. Jeg sprayet på noe lakk her forrige gang jeg var under her. Sandblast. Den lakken skal ta. Sveiseprimer her, sveiseprimer der. Sveis fast. Men først slipp da. Sikkert litt grov når slipper den her. Må vi prøve. Og så må jeg beskytte av underkår.
Jeg tar av mikrofonen. Og skrur av den. Lyd igjen nå, tror jeg. Det er det sikkert. Bruker Volvo sin sveiseprimer da, jeg vet ikke om jeg har sagt det tidligere. Det er den som skal være best. Å ha på mellom noen sveiser. Så jeg nå da ikke blir ferdig med dette her i helga nå, så kan det hende at jeg har litt bedre tid neste helg, så kan jeg maskere opp på sandblæs hele greien allikevel. Siden jeg allerede kommer over halvveis da, så har jeg kanskje tid til det. Det får vi se. Egentlig gjort alt for mye på denne bilen. Det var ikke planen at jeg skulle gjøre så mye. Skulle bare sveise litt røst. Kanaler. Og så bytte jeg motor. Skal ha en grei E6-3 å leke med meg. Ja. Ja, noen timer så er det skar seg. Jeg holder på å arpe sveiseprimer på en biten det skal sveises på, det skjer ikke de. Sveiseprimer på den, ja. Og så er det bare å komme på plass. Der cirka. Bra. Hvor den er bolten? Ja. Sånn, da er den klart å sveises. Egentlig akkurat samme på den andre enden da. Sveising er ikke noe jeg trenger å prate om, tenker jeg. Bruker bra med varme, så er det bra med innbrenning, og så smelter det sammen. Tror vi setter på en skikkelig timelapse, så slipper å bruke så lang tid. Filme så lenge i hvert fall.
Sånn, ferdig sveisa. Det er det i hvert fall. Ja. Bra nok. Varmt nok. Glovarmt. Svette ihjel. That's it for nå, tenker jeg. Og så får jeg ta og ha på bakstillinga. Det orsker jeg ikke film. Og så får jeg trille den unna, sånn at jeg får rydda opp her. Og så tar vi den straks. Sånn. Da har jeg fått tatt ut det siste festet her. Sent på kveld. Men det er i hvert fall ut. Og så må jeg ta til den flensen her. Den punktsveisa. Og så litt av brakkheten igjen oppi her. Og så må jeg sikkert skjære ut et litt større hål for å få den her oppi, vil jeg tro. Ja. Skjære ut litt av den her. For at den skal gå oppi. Det blir en veldig lang timelapse hvis jeg skal gjøre all den tilpassingen på timelapsen. Her ser jeg da den så sto oppi her. Og hvor røstet den var. Så godt å få bort den og få opp i nytt. Andre siden er jo som sagt nytt nå. Skal vi se. Ta løs det kameraet. Ta bort den punktsveisa oppi her. På et eller annet merkelig vis. Ta bort den. Det her er jo helt dønn solid, ser du. Og så da bytter jeg den biten der. Noe småtteri der. Sveis oppi den der. Så begynner jeg å nærme seg klart for rengjøring og noe epoxy og struktur. Men slipper til noen punkt og tilpasser litt, og så tar jeg opp kameraet. Så jeg da så på timelapsen, så sveiset jeg den. Og så har jeg malet alt med epoxy, der jeg skraper rent, skal du si. Et lite problem da, fordi at jeg har jo laget kappet ut den biten der. Men den er jo like rusten. Plata er veldig tynn, og så er det noen sånne profiler, så jeg orsker egentlig ikke å lage noen ny biter. Så nå, som dere ser da, så har jeg hatt på epoxy. Nå skal jeg ha på struktur herfra og bak. Så jeg får opp i bakstillingen for en siste gang nå. Og jeg kan ha opp i tanken, og så det blir bare sånn midlertidig igjen da, sånn at jeg får se om noen har så bitene her,
som er bedre stand, og så for å ta ned tanken, og så for å ordne struktur og epoxy på den biten da. Så det gikk jo heller ikke som planlagt og som vanlig, men det får nå bare gå. Nå skal jeg ha på struktur. Mens det er tørske, så skal jeg spyle opp bakstillingen, tror jeg. Og bensintanken. Og så forhåpentligvis er det tørt. Oppi her til jeg får montert det. Så jeg bare å begynne å maske her, og så har jeg ikke startet litt. Men få på struktur, og så få sammen. Sånn at jeg får den kjørbar igjen, og så prøver vi på lakk neste helg. Sånn. Da har jeg fått filmet ikke at jeg hadde opp i struktur, men nå er det strukturert. Svart og fint. Det der også. Utenom det som er liksom direkte over tanken her, da. For det må jeg ta opp igjen. Så jeg mangler noen deler. Men ellers så har jeg fått på struktur og sveisa inn forsterkningene. Og bytta seg her, som liksom var hovedpoenget. Så skal jeg på hjul, sette ned på bakene, og så rydde opp litt her. Neste helg så skal jeg prøve å få lakkert den. Det er jeg litt spent på, hvor lenge jeg har gjort lakkert. Store ting. Så ja, får vi se hvordan det går. Det er noe småtteri som må rette på ennå, men det går bra.